Vi har jo et kjempefint bilde hvor vi står hele rada med elghunden til president Hoover. Ja, der så vi lille Birger Ruud ved siden av store Hans Vinjerengen, og her er også en andre nordlending, nemlig Sverre Koltrud, som var til stede i Det hvite hus. Han ble nummer fire da, i kombinert på plassen etter Vinjerengen. Og Amerikaturen for nettopp Koltrud og Vinjerengen fra Nordland, den måtte gå med båt. Og ombord altså, Sverre Koltrud og Birger Ruud, som da er å finne sammen på dette bildet der de skuer utover Atlanteren. Sverre Koltrud var kjent som en meget dristig skihopper, og han hadde jo sin styrke i nettopp hoppbakken. Det var der han la grunnlaget for kombinert suksessen. Og suksesser det ble det, for Sverre Koltrud, han tok VM-sølv både i 1931 og 34 i kombinert. Her er da Sverre Koltrud på sine eldre dager. Han ble også tatt ut i troppen i 1936, men han fikk ikke være med i konkurransen. Og etter at han hadde vært med i troppen i 36, så ble han senere proff, og han turnerte blant annet i USA og England. Og dette er bilder fra Madison Square Garden i New York, for der vant dette oppe Sverre Koltrud foran et fullsatt hus. Og han fikk da inngravert sitt navn i inngangspartiet, som står der den dag i dag sammen med de store bokselegendene som George Lewis og Muhammad Ali. Idrettsmann i Amerika, reiste rundt og hoppa for penger. En av våre første proffer. Hvordan kom det i stand i sin tid? Ja, det kom av det at Sonja Henie, hun, de var turnerte i statene og sånt noe. Hun hadde jo oppvisning i Madison Square Garden, vet du, blant annet. Og jeg hadde jo en oppvisning der som jeg hoppet over juletreet på 5-6 meter høyt med sprøytehopp og saker og ting. Og farten var jo hardt, for å si det sånn, men det var jo kunstig snø, altså. Var det noe penger å tjene på det? Nei da, det var ikke... Det var ikke noe, jeg fikk gratis reise fra landslaget, for reiselivet var det vel som sendte meg over. Men i og med at du mottok penger for idretten din, så måtte du jo slutt som amatøridrettsmann. Du fikk ikke konkurrere da du kom tilbake til Norge. Nei, da Sonja var ferdig der, så skulle hun ha på turene. Hun skulle til Chicago og Winnipeg og helt ned til Miami, som jeg blant annet var med på naturen, men det ble ikke noe særlig. Hopping på meg, for at de hadde ikke anledning til å bygge seg indørs skibakke, skjønner du? Så jeg gikk mest bare og så på disse her som ga meg dette showet til Sonja og sånt. Dette er Sonja Henie, Sverre Koltrud og gullstjernen fra Hollywood, Tyrone Power. Og Sverre, han var kjent som en skikunstner, og når filmen Trysilknut skulle spilles inn, så var det naturlig å spørre Koltrud om han kunne gjøre de farlige skisendene som Alfred Mørstad ikke maktet. På revyscenen januar i Oslo så ble det gjort poeng ut av de farlige scenene som Koltrud gjorde for Alfred Mørstad. Og Leif Juster, han fikk seg litt av en overraskelse da han fikk slengt manuset fra januar i fanget. Ja, du skal få den her nå, men du trenger ikke å synge, da. Du sparer oss for det, så kan du kanskje framføre litt av det her. Har du sett på maken? Ja, her får du meg tråd til. Jeg framfører dette? Ja, nei, du trenger ikke å ta alt da, men ta litt. Det er så artig når vi har Koltruden her, vet du. Ja, ja, ja. Så kan vi høre fra den. Har vi han her? Han sitter her. Nei, og nei, hei, og hei. Ja, da. Jeg husker godt forhistorien til dette her. Det var da Alfred Mørstad spilte Trysilknut, og han fikk heller ikke lov, det var jo en spreking, det vil jeg si. Men han fikk heller ikke lov til å gjøre det han skulle i filmen. Det har vi snakket om her før i programmet, så det er riktig, det er riktig det. Ja, det visste ikke jeg. Neida, men nå vet du det. Nå vet jeg det. Skal vi høre på den visa da, hvis du... Nei, har du sett på maken da? Ja, vi tar den. Mørstad filmet Trysilknut med hopping og med slalom. Alle ser på han. Nei, dette var en fankente mann. Tror du kanskje at det var en Mørstad? Ikke tale om. Neida, det var Sverre Koltrud fra Nordre Land. Ja, akkurat her har vi en. Når løypa gikk på jordet, så var det så flatt som bordet.
sa han Alfred Maurstad, dette her kan jeg klare selv. Men tror du at den spilte så snart terrenget helte? Nei, da var det Kolterud som måtte til. Han Alfred var ikke snau. Den spenna på seg skia kun lau. Derfor gikk det bra. Du må ikke tro at motet manglet da. Med mimik og med spill, han stelte seg på toppen av et fjell. Men når det gjaldt å sette opp dampen utenfor selve Flubergkampen, da måtte gamle Kolterud til. Akkurat. Da... Og Maurstad, han fikk 1000 kroner da, så vidt jeg hørte. Kolterud fikk fra Nordre Land, han fikk 1,40 kroner om dagen for å gjøre allting som en Alfred ikke tørte. Og til slutt så tørte han ingenting, sa han. Så snart det gjaldt å glise og drive litt kurtise, sa han at dette her, det kan jeg klare selv. Men skulle jenta klemmes og erotikken fremmes, da var det gamle Kolterud som måtte. Ja, var det sånn, Kolterud? Var det sånn? Og det er nok riktig det.